Eina för var det en dronker som så öliga gärna ville nian i BR att hitta att han må nutje Barbie-dukkene. Men det som var så løye var det at han var 30 år gammal, så han hei gømt sig inn i dukkehus noen allan dagen. Vi lukkar nu! Allt slökt! Bye bye! Så kjøtt morgen! Om midnåttar tog i vakna roe og fyr beint iver til Barbie-avgræslene. Han ser at Barbie-eskenar tomar. Helvete eskenar tomar! Jeg må ha en Barbie av mig ikvalt! Roe blev så kløkker at han datt og smekka i eie av hittlastånd. Roe atla jeg reisa seg opp atur. Men ta var Barbie-dukknar långt klatrar opp av beinen i honom. Det er dette! Er det dukkene vi satt der? Atla splitten her, John! Jeg vil så tjekka gå inn med seg her. Nei! Ja! Jeg vet det godt! Der byrja å fløya Roa. Jeg vil så fløya med fisk! Der hadde du ikke gløyekrem, så dukknar åpna en pakka av BR-batterien. Jeg har ikke gløyekrem! Jeg kan ha pakkan av batterien! Og stunko hål i han så at batterisyra brusa i av morst hans her. Dukknar får og klatrande inn i morsten, så at han splitta hist i helt. Morgonen etter koma 2 starfolk til arbeids. Og så tja hese perverso hending og alt gulvet fløyter i blodet. Det er ikke sjalvande til politiet. Hei, et Linda fra BR. En maður ligger nærkjena gulven i halvt gjennom deier. Da i politistane koma til stegi og suttja hetta skile, sier at her. Gjemmer nottar opptøkene her til det kom? Den ene av 2 politisten teker bandet vi heim som han kan analysera hva det er hent. Han truste bandet i VHS-spillaren og börjar hitja. Hva fjane feilar som andre noen her? Det som politisteren sa av bandet noen var at mavren fleia i seg inntil blåi sprante ur morstansherra. Politisteren fikk en sauri sjokk av disse perverso videoppdøkning at han enda i statshospitalen. Jeg har vi ikke se.